Du må si noe stygt til de peneste jentene for at det skal bli lagt merke til. Og da sier du at hun er tjukk. Jeg vil bare ha det skikkelig morlig, eller? Selvfølgelig med deiligst mulig fyr med størst mulig pikk. Jeg vil ha kjærlighet, ja. Da går vi til henne. Jeg tror jeg kunne tatt deg her og nå.